Vegar Bjørkevoll Skare og Adrian Kosinski. Midtbanen består av Amund Stavem, Oliver Connor Søreng, Tor-Bjarne Løvik Salte. Og i angrep er det Elling Furland Olafsen, Knut Stian Eik og Håvard Haugli Nybråten. På Midsund så stiller vi i mål Villjard Berge Nerbø. I forsvar så hele Runar Heggdal Stølen, Jans Ovik, Andreas Sletten Orten. På midtbanen så hele Even Heggdal, Zakkias Godø og Emil Ovesen Sjøvik. På ving og angrepja så hele Runar Stølen, Erlend Blø og Johannes Ovesen Sjøvik på topp. Dommere for dagen er Kurt Einar Ansnes, Atle Engen og Jan-Andre Furnes. Da ønsker vi alle aktører på banen lykke til med kampen. Måtte den beste vinne, og måtte det være Midsund. Jeg vil nå minne om tippekonkurransen som foregår på Facebooken. Det er å gå inn på Midsund fotball, som sier på Facebook. Tippe dagens resultat. Vinneren blir trekt rett etter kamp. Og premien i dag er da en tropisk aroma, fantastisk god kake og 1,5 liter med Rudolfs julebrus. Beklager, det blir litt lite kommentarer her når jeg må ha på meg noe mer jakke. For her var det kaldt, altså på den siden her, på andre siden var ikke råd å filme, for sola var rett imot. Så nå i hvert fall fått på meg klær. Det var bra jeg skiftet side, ellers har jeg ikke hatt sjans til å fått med meg kampen. Det var helt håpløse filmforhold på andre siden. Det er altså Vestnes Varfjell, eller Midsund med hjemmekamp mot Vestnes Varfjell. Her redda Varfjell. Sånn. Ja, det er nettopp begynt, ja, og det er jo da 0-0 foreløpig her. Ja. Skal vi se. Keeper, Connor. Skal vi se her nå, jeg hadde på meg huet med, for her, det var det rareste. Her var det skikkelig kaldt. På den siden her, jeg bleser litt. Jeg får håpe ikke å høre lyden inn på. Og av og til det blir sånn forstyrrelser med lyden når det bleser. For det er ikke vindkøtt, for så er det kameraene her. Skal vi se, Varfjell? Olafsen. Varfjell er frempå her. Ja. Det er bra, Varfjell. Spilt i 4-5 minutter nå, til min klokke. Liten opplysning til deg som venter på gratis pølser og brød. Aldersbestemte lag. Nå er det klart. Så det er Midsund som prøver å se. Det er 0-0 altså, 5 minutter. Vi måtte skifte side, men det var fern og sola. Så det var jo ikke så lenge. Det var ikke så lenge det varte. Det er sikkert rast værskifte her. Ut på seg øyene. Det blir vel regn også da, sikkert. Jeg har ikke tatt med meg paraplyet, altså. Varfjell i oransje drakt i dag, mot normalt i blått, men det er jo også da hjemmelaget, så du har rett på å, sånn som jeg forstår det, må bruke sine blå. Og det som gjorde at Sunndal enda i å spille i gule vester sist på Varfjell-kamp. Så har jeg glemt å ta med seg reservedraktene sine. Her kommer Midsund. En Connor ordner opp. Nå var det kjekt hvis sola kom igjen, egentlig. Midsund. 0-0 altså. Like utenfor. Spilt i 7 minutter, og det er 0-0 og hjørnespark til Midsund. Kom an. Fikk ikke noe. Vi la straffespark. Der er Koven. Owen, men det. Koven. Owen. Ørjan Tangen, nummer 10. Nei, nummer 10 er ikke han. Oi, oi, oi. Farlig. Å ja. Jeg håper ikke keeper skadet seg nå da. Det gjorde ikke han. Så litt skummelt ut. Oi, oi, oi. Kommer Varfjell. Det 10 minutter, 0-0. Håkon Kjørvik, nummer 2. Kommer Midsund igjen. Ser du så det vil mest? Brutt. Knut Stian Eik, nummer 14 der. Minutter 0-0. Så vi måtte skifte side her på grunn av sola, og så for sola. Vi satt jo så godt egentlig der borte da. Men vi måtte bare skifte side, men altså var det værskiftet så fort da. Men du kan jo komme igjen da, så det var i hvert fall umulig å se noen ting når sola sto på der på det verste. Se hva Midsund kan få til. Inn i felt. Den gikk ut. Da blir det utspill fra mål. Sånn. Skal vi se. Ørjan. Henter han Vegar Skare det. Litt langt borte der. Sorry, jeg var litt ukonsentrert her. Oi, en nydelig passning. Det kan bli mål. Åh, keeper var rolig og tok en. Det var i grunnen en veldig stor sjanse, tror jeg. En veldig stor sjanse. Nå kommer Varfjell. Men det ser ikke ut som det er. Håkon. Her er Midsund igjen. Og se hva det er her. Nei. Skal vi se. Håvard Haugli ser her. Nybråten. Han får ballen kanskje nå? Nei. Det ble ikke. Den gikk ut til hjørnespark til Midsund. Kvarter 0-0. Kanskje skal vi se. Oi, oi. Oi, oi, det er det nye. Var ikke det Melodi Grand Prix, det? Oi, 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 det, ja, det skal bli. Du. Skal vi se. Nybråten. Og ballen er forut. Nummer 10 er den Amund Stavem der. Ja. Tennelser til Varfjell. Ja. Håkon. Ja, bra jeg flyttet likevel, for jeg ser sola kom tilbake der borte. Men det var veldig fin utsikt da, oppe på toppen der. Men jeg kommer litt opp i høyde her også da. Null, null altså. Kanskje vi er Midsund som vil mest. Ser det ut til? Inn. Langball til Nybråten. Den var han ikke så heldig med. Men var tilbake til keeper. Så. Ja da. Nummer 8, det er han Vegar Skare. Kommer i stor fart her. Ut på kanten. Knut. Inn. Hedda. Utenfor. Ja, ja. Nummer 7 er han Elling Olafsen her i bildet. Knut Stian Eik litt lenger borte. Tilbake til keeper. Vegar Skare. Stavem var borti ballen. Det er ufarlig. Tangen, kapteinen. 11 den Søreng. Knut, nydelig. Inn. Fikk ikke tak i den, han. Oi, langskudd. Godt forsøk. Så ikke hvem det var. Det er bra. Blir det utspill fra mål til Midsund. Nei, dette blir ikke noe av. Nummer 15 er han Adrian Kosinski der borte. Der rett foran tribunen. Nummer 15. Og 21 er han Tor-Bjarne Løvik Salte. Så vi ser også der. Spring. Der, ja. Håkon Kjørvik. Ødegård Kjørvik. Så nydelig Knut Stian Eik, og så inn i midten. Der var nære på. Nummer 14, Knut Stian Eik. Der hadde noen nydelige finesser. Detaljer. Han er på det kun. Nå er løddsalget i gang. Og som alltid så er det Midsund IL effekter som er 21 minutter nå, og 0-0. Så jeg plutselig klokka, jeg har ikke sett den heller. Så tar jeg godt imot, det er vel 10 kroner lodd. Jeg har ikke vært her på 10 år, eller 5, 8 år, eller hva det er, siste filmen her. Da tok vi båt fra Vestnes. Spons av Ås Mekaniske Verter den gangen. Men Hans Inge Ås, så kjørte oss hele laget til Midsund den gangen. Med sponsa båt fra firmaet. Men i dag var det bilkjøring. Varfjell frispark, men Adrian som ble datt ned der. Nummer 10 har vi der, han Amund Stavem. Og så Oliver Connor Søreng, nummer 11. Nei, ja, 11, ja. Kosinski. Og så lurball fram. Prøv å legge inn, men det var ikke så heldig med. 24 minutter, 0-0. 24 minutter, 0-0. Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg er dårlig på å oppsummere hvem som åpner best og sånn, men jeg synes det er litt sånn jevnt. Det er kanskje at det ikke var noe helt store med noen. Så jeg sa kanskje de vil mest. Midsund. Og der var de i hvert fall nære på. Oi, oi, oi. Her har vi det igjen. Oi, oi, oi. Det nye favorittuttrykket mitt. Vi hører det etterpå, når jeg laget med lille klippet mitt om coachen i verdensklasse. Jeg hører seg selv etterpå, så blir det mye rart. Ja, kommer han Vegar Skare. Lang ball fram til han, ja, Olafsen, og der har vi. Og Håvard Haugli, han kjemper hardt, men han mister ballen til slutt. Og da kommer Midsund, og der avverger han Håkon Ødegård Kjørvik. Det er bra, Håkon. Johannes Ovesen, nummer 24. Skal vi se Midsund. Ja, ja, jeg er stadig frem på. Ja, nå har jeg litt mer sjanser her nå, Midsund, altså. Hva var det jeg sa da? Ovesen. Nummer 24, Johannes Ovesen Sjøvik, stod det, men jeg vet ikke, det var ikke oppdatert liste i LAS. Jeg nevnte i sted, ja. Det er jo fra forrige kamp sitt oppsett i noterte meg ned her. Ja, Håkon. Der var det ingen. Lang ball fram, og der ser det ut som Vegar fikser den tilbake til keeper, og Ørjan Tangen prøver å bygge opp noe nytt angrep her. Skal vi se hva Varfjell kan få til. Det er ganske bra form Varfjell nå i året en stund. Vi ser der da. Varfjell igjen. Vi ser om det greier å roe ned spillet litt her. Komme seg fremover. Ja da. Ja da. Nydelig. Og der. Da keeper tok en. Ja, det var tendenser. Bra i Varfjell. Meget bra. Utspill. 28 minutter. 0-0. Fortsatt. I denne viktige kampen som Midsund trenger å vinne for å sikre seg 100% plassen i 4. divisjon neste sesong. Det er så mangt som kan skje der med de andre lagene. Hvis jeg nok skal oppdatere meg på chatten med de andre resultatene, hvis jeg nok skal greie å finne ut for eksempel Surnadal, Tomrefjord Surnadal, er det de som spiller? Det er farlig. Skudd. Da tok han. Nei, så er det vel Åndalsnes-kampen som er... Nå har jeg glemt hvem det skal spille mot. Og Malmefjorden selvfølgelig. Mot treff 2 var det. Nei, her er altså ikke heia helt. Så burde jeg hatt husk på. Men i alle fall så er dette her resultatet av viktige, spesielt disse tre lagene da, som er i faresonen på denne usikre plassen da, som når det er Åndalsnes, Malmefjorden og Midsund. Alt kan egentlig skje. Alle lagene der bør vel prøve å vinne i dag. Inn. Nei. Der. Der skårer jeg. 30 minutter. 1-0 til Midsund. Stor jubel. Veldig stor jubel. Ja da, der var det da. Sletten Orten, tror jeg at det var. Ja vel. Andreas Sletten Orten. Og Varfjell. Kommer Midsund igjen. Må det ikke bli 2-0. Det ble det ikke. Det er ikke noe som er inne og oppdaterer på 4. divisjon i dag. Så jeg var faktisk inne på her med telefon. Så det er ikke noe resultatservice på Facebook-siden i dag. Kanskje interessen begynner å dale litt ned. Må vi følge med her. Kommer Varfjell. Han er nære på at nådde han Elling der. Da kunne det blitt farlig. 1-0 altså til, nå er det 33 minutter. 1-0 til Midsund, hjemmelaget. Kjømmer deg. Ja. Her var det 2-0. Etter 34 minutter. Så dette her Okej, då... Ja, det gick bort i 2-0 och det var Erlend Blø. Oj, det är samletråd idag. Okej. Ja, då är det Sunndal Tomrefjord 1-1 vid Daniel Gravdehaug. Sunndal Tomrefjord 1-1 forløpig. 2 minutter siden det var oppdatert her, var til 1-1 Daniel Gravdehaug. Okej. Och så har jag fått med sig här på Facebook-sidan att det är 2-0 här. Nej, det har jag fått med sig att det är 1-0 här, tänker jag. Men det kommer väl snart. Vi kör träff 2. Det står här då, träffkampen. 1-0. Tidig i kampen står det. Träffkampen. Ja, det var nog lite sån oklart då, träffkampen var det. Någon står lite mer. Vi huskar inte kan det spela mot träffet. Malmefjorden, hva skjer da? Ja, Malmefjorden treff, 0-2 til treffere. 0-2 til treffere, ja. Til 12 minutter siden. Ok, der står det Malmefjorden. Ja, det er jo et bra resultat for Midsund, som nå legger Lena 2-0 da. Skulle man tro. Champagne. Til Midsund, det synes jeg er noe overraskende. Varfjell, da må dere hente inn igjen. Her ja. Jo da, det gikk veien ned der. Skal vi se da, det ble det brudd igjen. Ja, må vi følge med her. Litt sløv filming her nå med. Jeg liker å sitte når jeg filmer, og det, i dag må jeg stå. Jeg, liksom. Jeg håper ikke vinden kommer inn på lyden. Så den har vært ganske bra med telefonen her på vindkøtt. Skal vi se da. Treff 2, ja. 2-0 i Midsund. Altså, Malmefjorden. Treff 2. 0-2. Og ikke noe overraskende i og med at treff A-laget har kamp samtidig. Skal vi se, frispark til Vestnes Varfjell her. Man prøver å stille inn kameraet her litt. Det er litt lang avstand på kameraet, men jeg får bare være sånn. Nå skyter han. Lett for keeper, men ok, skudd. Ok, skudd. Ser du så det er 1-1 i Tomrefjord? Nei, ja, 1-1 i Tomrefjord, ja. Eller i Sunndal, men nei. Her, ja. Lurball. Nei. Skal vi se, Varfjell. Ført 1 minutt, 2-0. Oi, et langt skudd. Det hadde vært å prøve seg. Det er det. Ja, utspill fra mål. Kommer han i sin? Ja, det må ikke bli 3-0 nå. Det blir for mye å ta igjen. Og Varfjell skjerper seg. Få unna ballen, ja. Som noen unger allerede har fått masse, så har vi fått litt besøk på banen her. Tare er der. Og Kalle Kanin for meg, Kalle. Selvmål står det. Det står ikke hva kamp det er. 1-2 selvmål. Ja, det må vel være... Hva kamp det er da? En mil treff det da. Så er det Kjemmer Varfjell. Blir liksom brutt hver gang. Kjemmer ikke helt fram. Bra igjen. Øverlig skriver 1-2 selvmål i der gikk det på 3-0. 3-0 til Visum. Ja, da er det er egentlig total sprekk da. Dette var ikke bra, Varfjell. Nei, det jeg sa i stad, jeg vil mest. Jeg vil mest. Ja, Visum opp i 3-0-ledelse over 3-0 og 44 minutter. 44 minutter, 3-0. Hva han heter, Gunn? Nei. Ah. 3-0 til Midsund. Da må Varfjell virkelig begynne å jobbe, skal de hente inn 3 mål. Det blir vanskelig. Ja, skal han se. Han kom seg opp igjen. Men snart pause her nå. 3-0 til Midsund. Ser det ut som Midsund vil ha enda mer mål. Det er 45 minutter nå. Tror ikke han har lagt det så mye. Det blir snart pause. Der blir det pause. Ja, vi gikk med til pause med 3-0-ledelse. Det er utrolig bra. Det lover godt. Og vi håper at Midsund fortsatt skåringsfesten i andre omgang. Så vil jeg minne om at kiosken er åpen. Kaffe og brus og forskjellige andre kan du kjøpe der. Og så er det jo et loddsalg som går. 10-kroner-lodde, diverse Midsund-effekter og en fruktkorg blant annet. Ja, vi vil begynne om konkurransen som foregår på Facebook. Der er mulig å tippe sluttresultatet. Det er jo klart at den som tipper nå, det er jo Amund for eksempel, er jo tatt i lur. Resultatet er jo slik at den som tipper 3-0 står seg, er jo veldig bra. Men vi fikk opptelling etter kampen er slutt, og vinneren vinner i tropisk aroma. Fantastisk kaffe og 1,5 liter med Rudolfs julebrus, som kan nytes på barne-tv i 60. Da ser vi at Tare har kommet inn på indre bane, så det kan avpåke på han. Og så vil jeg minne om det at vi her på spikersida har ei som akkurat hatt jubileum. Jeg synes vi skal gi henne en rungende applaus. Fotballgruppa vil også gjerne få takke sponsorer gjennom sesongen. Matchballen i dag er gitt på Nyponia, og ellers sponsorer så har vi Sparebanken Møre, Nordvestinspeksjon, Cinderella, Ista, SalMar, Sunn Elektro, Havsnurk, Utendørs, Byggkompetanse, Sunn Breivann, Hoppsett Bioke, Oppstadmaskin, altså Øylaks, Rostein, Midsund Elektro, Silver Sifu, Romsdal Processing, Nivå, Coop Prix og Sjøvik. Tusen takk for støtta. Skal vi se. Fann med en stol. Det er altså 3-0. Klarer du å sitte mykt, skal jeg sitte mykt. Så skal jeg det. Ja. Se her. Har med en stol. Og stativet på rett plass her, skjønner du? Ja, det vil se. Må være i vater her også, til greien her. Her er det vater. Mine damer og herrer. Og jeg får med en god stol. Det er dobbelt så komfortabelt. Det der, ja. Ja. Ikke alle, kanskje. Det er litt tungt for Varfjell, det her. Det er litt tungt for Varfjell, det her, altså. 3-0. Ja, ja. Hvor det går disse andre kampene da? Åndalsnes Dahle spørsmålstegn, står det. Midsund leder 3-0 her. Og det er 1-2 i Malmefjorden treff. Men jeg vet ikke om dette er siste oppdatering, jeg. Og... Skal vi se Varfjell nå da, man kan pynte litt på resultatet. Det hadde vært kjekt. Med et mål. Liker så Varfjell mål i. Og nå kanskje det har vært coaching i verdensklasse i dag med. I pausen. Aldri til aldri. Ja. Lett for keeper. Lett for keeper den her. Å ja, alle kommentarer, ja. Nå skjønner jeg. Ja, da kommer... Nå spilte jeg ballen ut der, ja. Null, null, Åndalsnes Dahle. 4 minutter siden. Og 1-2. Malmefjorden treff. Jeg vet ikke om det er noe som betyr så mye for noe. De hadde sett Midsund 3-0 da. Det er mye med målforskjell å gjøre. Hvem som så får den näst sista platsen. Åndalsnes bör ju Midsund är säkrast, tänker jag. Får bollen långt ut. Ja, Skare. Tillbaka. Tangen. Här är det vinka. No action på Sunndal. Ingen som skrev noe om Sunndal-kampen. Kan de spille mot noe igjen? Åndalsnes Dahle. Står det på Facebook her. Varfjell. Ja, dribler seg forbi. Vegar Skare. Olafsen kom bak. Men det er tydelig. Her kommer det. Midsund. Det er altså 49 minutter og 3-0. Her på Midsund stadion. Sunndal Tomrefjord. 1-0 står der, skal vi se. Ja, det var 1-1 der, ja. Sunndal Tomrefjord. Ute. Ja vel. Men det er liksom ikke det helt store fresen Varfjell. Ja, ja, jager bakover. Eller fremover. Fremover og der. Skal vi se. Ball. 3-0 altså. Vi er ute i andre omgang. Jeg vil mer. Ja, der er den Connor. 51 minutter. 3-0. Får de applaus fra tribunen. Hjemmelaget. Vegar Skare tilbake til keeper. Så skal vi se her nå. Oliver Søreng. Salte Søreng. Nå kjører det halvpris på sjokolade, drops og andre godteri. Halvpris, så løp og kjøp. Ja. Tilbake til keeper. Skare. Vi mangler en Svein Male i dag. Ser det? Forsvarskjempen. Der. Her er det 4-0. Oi, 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 oi. Ja, det var en kalddusj. Det er ett lag som vil vi har lyst til å vinne denne kampen her, og det er Midsund. Ikke tvil om det. Ja, ja. Det ble litt kluss med spikeren i dag, men det ble tåtufsa og et fantastisk flott mål til Runar Stølen. Og Midsund oppe i 4-0-ledelse. Ja, det hørte dere sikkert. Nå er det Varfjell. Oi! Nydelig redning og skudd. Kommer Midsund. Femtifire minutt. 4-0. Varfjell sin tur. Legger opp et angrep. Se om de kan redusere. Få seg et mål. Neida. Det var litt svagt. Varfjell. Ja. Sure. Må vi følge med her. Ikke fikle med telefonen. Skal vi se her. Saltre. Tange. Så bryter Midsund igjen. Skal det bli utklassing aldeles da? Nei. Der ordner det opp. Sånn. Der var ballen. Så. Se. 4-0 altså. I andre omgang her. 56 minutter. Midsund. Det er klar ledelse. Her kommer Varfjell. Nesten. nesten pasning som nådde fram. Her får han seg et frispark. Tar det fort. Salter det. Varfjell er frem på. Her er det... Han har egentlig kjørt denne kampen her for Varfjell sin del. Trøst er nå at Varfjell har reddet plassen for lengst. Og det har vel ikke... Det har vel egentlig Midsund gjort med denne 4-0-seieren her, det regner jeg med. Olafsen. Ja. Fin ball. Haugli. Raskeste spilleren. Nydelig passning. Han rekker han. Varfjell fortsatt. Så er det, ja. Her er Varfjell i takt der her nå. Åh. Ja, ja, ja. Der var det litt grann, Varfjell. Der var det litt grann. Nå skal Varfjell bytte. Og samle tråden der da. 19 kommentarer, ja. Der har vi en. Jeg ser på Facebook-siden til 4. divisjon Nordmøre og Romsdal. Skal vi se. Vestnes Varfjell med et bytte. Nummer 8, Vegar Bjørkevoll Skare ut. Og nummer 26, Lucas Pedersen Våge inn. Ja, jeg regner med dere hørte det. Spiken. Slipper jeg å rapportere. Her kommer Midsund igjen. Skal vi ikke ha 5-0 nå da? Det blir jo litt. Man, Lucas Våge, dette der. Du jobber hardt der. Du nettopp kom inn på. Nummer 18 i Alle Løvik Salte det. Det var et bytte til da. Skal vi se rett der borte? Her. Den gikk ut. Ja da. Det var kanskje nummer 15, han Adrian Kosinski der, jeg så. Ja. Nummer 21 der, det var han Tor-Bjarne Løvik Salte. Nå ser han broren er innpå da. Hvis det er så greit at nummer 18 var inne. Men det var jo han Lucas Våge det. Jeg ser ikke, jeg er så langt borte der. Gammel mann med dårlig syn. Ja, her er nummer 18, da er det to brødre Salter inn på. Det er det, ja. Hvis ikke de bytter drakte med han, for jeg synes spikeren sa at det var han... Lucas Våge. Jeg greier ikke å se forskjell på den avstanden. Ja. Saltre. Nybråten. Litt Varfjell-takter. Det er litt sånn kjemping nå. Bra det, Varfjell. Gikk ballen ut. Ja, folkens, hvis det er litt småkall på fingrene en vakker høstdag, så kan det gå bort i blåkiosken og kjøpe dere en bakelsplate og en kaffe for å fjerne dere litt. Nye stekte vafler er sponset av Robelik junior. Han kommer Midsund i farlig posisjon. Oi, men han har klart ikke. Nei, jeg tror det gikk bra, Varfjell. Nei. Der. Skårer det igjen. Nå skårer det igjen. Fem 0. 62 minutter. Fandel. Fandel til Midsund. Næs, Dahle, det er 1-0 til Åndalsnes. Det er Torjus Røstøl for 4 minutter siden. Så Åndalsnes leder 1-0. Følger med litt på denne siden der. Tangen. Saltre. Lang ball fram. Der har vi han Olafsen, Elling, nummer 7. Og tilbake til... Går det litt fort her. Men det er Varfjell. Oi, han Knut Stian Eik i farta der. Så er det liksom avverget da. Nummer 26, Lucas Pedersen Våge, ja. Der har vi han i bildet. Nye spilleren på Varfjell, som vi kom ut på her. Det er bra. Tidligere Bogstranda-spiller, mener jeg. Sikkert slektmann Espen Pedersen. Jeg fant ut at det ikke var Varfjell han er spilt på, selvfølgelig. Det er jo Mondalen han var keeper. Han Espen Pedersen. Det burde jeg nå huske, altså. Og så sa jeg at han var bassist, men han er jo egentlig trommeslager. Mener jeg. Lenge siden jeg filmet, så jeg klarer han der nå. Så nå er Varfjell da frampå med et han kan litt. Sånn. Nå må vi se hva det blir nå til her. Den gikk i mål. Supert. Eller gikk han bak mål? Nei, det var han gikk i mål. Det var så lite jubel her. Så da er det altså da redusering 1-5. Det er jo bra, Varfjell, at dere kan pytte litt på resultatet da. Vestnes Varfjell reduserte. Stillingen blir nå 5-1, og det var nummer 10, Amund Stavem. Stavem skårer. Takk, spiker. Det greide ikke å se. Det er bra. Den er langt. Den gikk ikke ut. Det kommer faktisk raske spillere her. Jeg tror vi må zoome litt ut der. For at det var for nær. Jeg greier ikke å ha litt sånn. Det ser ut som Varfjell faktisk fikk litt sånn en liten, så vi kaller det for vitamininnsprøyting, som sagt tidligere, ja. Det er kanskje det som skjedde. Kanskje vi kan håpe på å få litt mer mål fra Varfjell som sier. Det har jo varmet godt i det kalde været her ute på Midsund. Det åpner med sol, og så skifter jeg side på grunn av sola. Og da gikk det 3-4 minutter etter jeg skiftet side, og kom det en sky og dekte hele. Kunne vel egentlig ha satt på i siden. Lur ball, men en rakk ikke han. Keeper tar den. Og langt utspill. Litt fram og tilbake der. Ja, Varfjell. Nydelig. Litt bedre Varfjell-takt enn nå. Han får sitt frispark også. Det tar det fort. Ja, der mistet det ball. Kommer Nysund igjen. Ikke helt gitt seg. Der bryter Varfjell, ja. Litt frem og tilbake der. Ja, ja. Kommer Nysund. Der. Fin redning. Åh, men han kastet seg tilbake over ballen. Ja, det er bra, Oven. Veldig bra keeperspill hatt i år. Og jeg vet ikke, i fjor med sikkert, altså, men jeg mener en god keeper generelt sett. En løt bytte på Varfjellet. Det ser ut som en Connor gjør noen bytte til. Coachen i verdensklasse. Kan overdreve litt, kanskje. Neida. Åh! Godt forsøk. For de så ikke hvor godt det var, men de så noe brukbart ut. Skal vi se her på Facebook. Det ble noen nye 19 kommentarer, er det på denne siden der. Nes, Dahle 2-1. Åndalsnes, Dahle 2-1. Og Malmefjorden. Malmefjorden er nede. Jeg er ikke sikker. Det vil være 2-1 der. Langball. I retning. Knut Stian Eik med nydelig passning. Og tilbake. Og så blir det brudd. Så dribler han til seg ballen der. Mister han igjen, og så er det Varfjell. Spilt i 70 minutter nå, og det er 5-1 til Midsund. Kommer Midsund igjen. Ja. Nes Dahle 2-1. Ikke noe nytt om Tomrefjord her. Reist begynte på Vestnes Varfjell. Nummer 18, Jarle Løvik Salte ut. Og nummer 20, Juan Richard Larsen inn. Juan, kanskje. Ja, det hørte dere sikkert. Johan Richard Larsen er nummer 20. Og nummer 18 gikk ut. Jarle Løvik Salte. Det kan hende han har spilt hele kampen. Men Jarle, for alt jeg vet, er ikke greit å følge med alt her. Johannes Bark. Og som gjør et bytte. Takk for innsatsen, Johannes Ovesen Sjøvik. Kommer Johannes Bark snart. Etter bytte. Nummer 11, Sigurd Bordø. Kommer det. Inn. Fortsett mål Varfjell. Det var litt sånn bedre takter her nå. Hvis vi bytter, kanskje har litt å si det. Det er slitne folk. Nummer 26, Lucas Pedersen Våge, kom inn på, ja, så vi sa i stad. Ja. På den siden nå han nei. Ja, godt forsøk. Skal det bli mål så må man skyte. Håvard Haugli Nybråten etter der. 26. Dommere, det er han Kurt Einar Ansnes. Ja. Varfjell. Lang ball fram. Bryter Varfjell. Nei, Varfjell, kom igjen. Få et mål til. Vi liker som mål på direkte YouTube-tv-kanalen også. Varfjell. Det har vært flott om det pyttet på et mål til. Varfjell pyntet litt på resultatet nå. I stedet så kommer Midsund her i full fart. Der bryter Varfjell og Tangen. Ørjan Tangen bryter. Splitter. Kommer han... Nummer 20 er Johan Larsen. Lenger borte der. Skal vi se da. Salter det. Kaptein Tangen. Ja. Nydelig. Varfjell fang på her. Liksom... Veldig lyst på redusering nå. Men det skjedde ikke. Men der har vi sjansen igjen. Skal vi se Varfjell om vi kan få til en redusering. Saltre. Ja. Nybråten. Ja, det er litt mer Varfjell nå. Offisiell trekning i lotteriet. Og premien er da som følger. Ah, brytekaptein, nydelig. Tangen er god å ha. Det kommer i stor fart. Oi, oi, oi. Den andre raske spilleren til Varfjell. Fra Midsund, det er en lysegul lapp, og det var nummer R71. R for Adrian Kosinski er den andre raske spilleren til Varfjell som vi snakket om. Så vi så på løp nå nettopp. Adrian Kosinski, nummer 15. Femte premie er da en Midsund idrettslag lue, eller hue som jeg sa. 77 minutter, 5-1. Lapp, så er W08. W for Varfjell. En følelse av Varfjell kan klare å redusere litt. Fjerde premie, det er en caps. Godt brukt. Midsund caps. Det er da en R for Romeo og nummer 10. Dommeren Kurt Einar Ansnes og Atle Engen og Jan-Andre Furnes. Furnes, ja. Han var også på Vestnes forrige gang. Som linjedamann. Andre premie, så er det Bilat. Oi, oi, oi. Der tok han. Det er en lysgrønn lapp. Og det er X for X-Files. Oi, der skader han seg. Altså X-1-2. Det er litt vel for jævla seg angrepet. Første premien. Der tok han. Han kom seg opp igjen, han. Veldig flott, og det er jo en lysegrønn lapp. Så ikke kunne være. W40. Og det er det. W40. Så har vi to ekstra premier. Det er da. Første er da en lysegrønn, W05. Ja, Varfjell. Det er ikke sikkert på hva den premien er, men det kan godt være nok helt sikkert. Og andre ekstra premien. Ja, det er Braut Varfjell. Andre ekstra premien, den er R99. R99. Og det var Håvard Søreng på den. Nå er det vinka. Det er en god plass der og vinneren. Linjevann er vinka. Linjevann er vinka. Ja. Oven. Saltre. Tangen. Saltre. Søreng. Kosinski. Nei, dette var en Stavem. Det var en Stavem som bryter dessverre holdt på seg Midsund igjen. Prøver seg med langt, men den der ordner Varfjell oppi. Og så er det litt sånn fram og tilbake der før det. Men nå ser det ut som de skal klare å bygge seg opp et angrep igjen. Saltre. Tangen. Vi ser hva de får til. Vi har hatt en redusering. 5-2 høres bedre ut, eller 5-1. Der, ja. Her var Fjell. Ja, nydelig. Oi, oi, oi. Ja, Hartli. Kom seg opp igjen, han Søreng. Så skal vi se nå. Nå 82 minutter. Det er tid til å pynte litt på resultatet, Varfjell. Det blir sikkert siste kampen jeg filmer i Vestnes Varfjell. På grunn av at neste sesong så er det ryktes at det skal bli profesjonell filming på alle kamper. Men det er litt sånn tviler på om det blir da, på en gang. Det blir ta veldig tid før det kommer seg i gang. Men det er i alle fall snakk om det da. Men, pensjonisten trenger å bli pensjonist kanskje. Også på filmfronten. Kjemmer Midsund. Men det er artig med den nye teknologien de siste årene med at man kan sende direkte. Det er riktig nok hatt stor trøbbel, men du ser at det er bedre bilder her eller det på Vestnes. Det kan jo antageligvis være at det er sånn som... Ja, det er jo helt sant at det er vært ute av drift en sånn basestasjon på Vestnes som var ute av drift siden august, mer eller mindre da. Så gjorde at det ble aldeles tull i ball med videokvaliteten min. Så mener jeg at her, selv om vi nå kjører på 4G, jeg har ikke 5G på, for at det da blir det bare rot. Et bytte. Og inn kom Bredere Kløp og Kristian Jenseth Blod. To bytte på etter 84 minutter. Tangen. Saltre, Tangen. Og så nå skal de prøve å bygge opp bakfra her. Et litt angrep på forhåpentligvis for en redusering. Kosinski. Tangen. Ja. Nydelig fram. Vi ser hva Varfjell kan få til på slutten her. Litt av oppmuntring. På bussturen hjem. Fergeturen. Siste kampen i år. Men berga plassen Varfjell. Det var i hvert fall gledelig da. Og det er vel... Etter all sannsynlighet Midsund også har gjort det i dag. Det skal noe til. Med et sånt resultat så har de sikkert sikret seg. Og det er jo vel forunt. Og det har jo virkelig stått på her publikum. Og en stor entusiasme og mange publikummere her i dag. Et flott stadion. Så det var så heldig at han som kjørte meg hit i dag, han kjørte også en runde på hele øya og viste meg her. For jeg har faktisk ikke vært her før, jeg er annet med båt. Og da var vi bare rett opp hit og rett ned på båten igjen. Så det er en fantastisk flott øy da. Eller to øyer her da, vi var over brua med. Her. Bråten. Han gikk rett i muren. Nummer 27, den Håvard Nybråten Haugli du så der. Her altså forstår det slik at man kan ta ferge bort til Brattvåg der når vi var bort på der med, ja. Og det blir jo så billig å ta ferge nå, så etter hvert. Midsund med et nytt bytte. Villjard går ut til målet. Takk for innsatsen. Og inn kom et nytt tilskudd på Midsunds A-lag. Og det er vel Casper, dette er det ikke det, Ellen? Yes. Lykke til. Det butter. Han kommer Midsund, men han Salte ordner opp. Åtti 7 minutter nå. 5-1 altså. Det var et nyttbytte av. Det var... Hvordan går det i... Runar gikk ut, og Henrik kom inn. Støl. Det blir mindre og mindre sjåere her. Ja, men det er hyggelig med de 12 som er her og ser på da. Det er mange stømt å se denne kampen her i et i opptak. Jeg tror forrige kamp var det nesten 400 som har sett kampen sammen nå. Det er nå ikke verst det. Ja, det er da en trønder som vann andrepremien. Og det var 2 billetter til kampen Bølle Rosenborg. Han er ikke her som jeg måtte trekke opp igjen. Og da er det gult ledd og bokstavene R46. R36. Og hvis ikke noen vil ha deg billetter, så skal jo Ellen sende den til deg. Ja, 88 minutter. Det er noe nytt på resultatet. Det skjer noe hele tiden her. Jeg tenkte jeg skulle lese litt på Facebook nå. Hvordan det gikk med de andre lagene. Det er jo da Nes-Dale, Åndalsnes-Dale 2-3 etter 86 minutter. Det er ikke slutt enda der. Så ser du så faktisk Dale slår Åndalsnes. En liten oppfordring til publikum da rett før ferdig. Det er å være flink og samle ihop støtter. 2-3 til Dahle, Åndalsnes. Da er jo Åndalsnes på nedrykksplass i tilfelle spesielle omstendighetene med kvalifiseringskampen til KBK 2. De spesielle omstendighetene, men det som skjer der da. Mot Herd. Ja, jeg jobber hardt, Varfjell, men Midsund er faktisk ikke gitt helt opp enda. Selv om de leder såpass klart. 90 minutter nå, 5-1. Og Sunndal, KBK 2, 0-1, straffe var det der. Det er ikke slutt enda der. 0-1 til KBK 2. Så, ja, men der er Sunndal... virkelig slått på. Jeg trodde kanskje han liksom er ett. Og så Varfjell. Han greier å pynte på resultatet på slutten, så jeg er så opptatt av. Det kan skje. Nei. Da regner jeg med at det blir 5-1 her. Vi må reise hjem med 5-1-tap. Men det var en hyggelig tur til Misundøya, som vi fikk sightseeing rundt her. Skal vi se. Det står ikke noe mer om står ikke mer om Tomrefjord-kampen her. Skal vi se. Når det var 1-1 sist. Daniel Gravdehaug skåret. Det var 1-1. Men det er siste jeg leste av den kampen. Ja, da tror jeg bare legger telefonen i lomma. Jeg mener reservetelefonen. Jeg tror ikke det skjer så mye her. Det er noen kommentarer. Det er fem i... Åja, denne kampen er jo oppdatert. Nå kommer det. Spiller tilbake til keeper. Det var smart. Og så... ut fra oven. Nei. Jeg fikk det sett frispark i Varfjell. Og det er snart slutt her, for det er 90 minutter for lengst. Kan ikke være så mye å legge til, sikkert. Ja, det er ikke nok kunnskap til å finne ut hvem som rykker ned og opp og sånne ting, da, men... Nå sikrer Varfjell... Der ble sånn av, og da er det slutt. Varfjell finnes. Gratulerer med den som seier, og videre spill i fjerde divisjon. Det neste år. Åja, det konkluderer med det. Skal du få se noe om det var at du får utrettet trekninger? Ja, gratulerer så mye. Det ser ut som treff vann. Og når Audun Midsund vann, så er man vel sikre ny sesong i fjerde divisjon. Gratulerer. Og hjertelig velkommen tilbake nå. De konkluderer med at Midsund er sikre plass i fjerde divisjon neste år. Og da får vi en tur hit neste år med da. Forhåpentligvis. Så i dag er det veldig bra å møte deg. God ramme rundt kampen. Det kan han være alt det bra. Gratulerer så mye til Midsund Sala. Ja, men det var noe gledelig for Midsund dette her da. Så fikk sikret plassen. Og da får vi nå heller bare bit i det sure eplet vi vestnesinger da. Dommerne... Sånn at trekningen for tippekonkurransen er over, og der var det han der. Her er han, treneren vår på Varfjell og Oppmann, som hilser på dommerne. Og enda jeg vet det med Rudolfs Jordenbrus, så han skal kose seg med, og så vet han vel, så er Nergø veldig glad. Connor snakker med dommerne før han tar fatt på veien hjem igjen. Nei, men da tror vi bare avslutter jeg herifra nå. For det at det ser ut som at jeg sitter omtrent på hovedveien her, så det er nesten litt for skummelt å sitte her. Så her har jeg da feiret det da litt tar bildet her nå, det seirende laget Midsund her som da er sikret plassen i divisjonen. Så det er jo stort da for den. Ok, nei, men da bare avslutter vi og takker for i dag. 5-1 altså til Midsund. Ok, ha det.